Er du klar, eller? Jeg begynner å bli veldig klar. Fiske. Hva gjør du, Frøydis? Jeg må skrive under på at jeg har med meg gønnere. Sånn fisk nå, Frøydis. Woohoo! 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 Da var det dag 1 på bryllupsreise. Eddie har stikket av, og Ole Sigurd har dratt fra leiteetteren. Vi befinner oss altså da litt sånn sikkert restricted area på utsiden av flyplassen. Jeg tenkte vi kunne spare litt penger da, vet du. Hei, Eddie. Fryser du, eller? Hæ? Og der ligger Frøydis med bjørnefitte i dunposen. Ja. Og her sitter far i huset. Det er første telttur som familie. Ja, veldig koselig. Eddie er fornøyd. Uff! Passe på. Ja, hva har vi kjøpt nå? Nå har vi kjøpt snack til turen. Blant annet 1,7 kilo M&M og potetgull til å spise langs med shopping. Prøver å finne ut hvor mye dopapir vi trenger på 5 uker, og den er litt kjip å bomme på. Og prisen per rull er like mye som 12 ruller hjemme i Norge. Altså, Hei da. her er pakking av bjørnebokser. Jeg har pakket med frokost i bjørnebokser. Prøver å få plass. Jeg er litt usikker, det er 70 frokoster. Der. Ole Sigurd sin side er Fredde sin side. Det er viktig. Med og uten mandler. Streken. Streken. Ja, det er bra. Med tilskuere.
alene. Hvordan føles det? Veldig bra. Frøydis fluefisker for første gang i sitt liv. Den ser meget lovende ut der. Jeg må skynde meg, så hun ikke får første fisken. Lukker du? Det er ulv. Masse. Skal du prøve å filme dem ut? Len deg ut. Filmer du nå? Det er ulv. Len deg ut og prøv å filme. Filmer du? Kommer du over hit? Nei. Legg stille han. Vil han litt lyd, eller? Er ikke det greit? Han har jo unger. Faen, den her ligger. Du, han kommer mot oss. Ja, nå kan vi kanskje finne frem og... Nei, ikke legg deg ned der, da. Ligg stille. Hei! Hei, ulven! Skal du gå en annen vei? Ja, gå en annen vei nå, ulven. Ellers må vi sende Eddie på deg. Gå bort, du. Nei, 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 nei. Og 3 ulvunger. Ja, hvor ble det av dem, da? Gå bort, dere! Det er ikke noe vits å leke her. Faen, han er ligger. Fem ulv. Familie med 3 barn. Vekker oss første natta med hyling 100 meter utenfor teltet.
Resultatet av elvepadling etter dag 1 når du blir stående på tverra på 2 steiner midt ut i elva. Og det hadde spart. Ja, hva skjer her, Ole Sigurd? Nå det våtslip av gaffateiplim, og det ser faktisk ut til å ha fungert. Hvorfor må du fjerne gaffateiplim? Gaffateipen som vi hadde skjøtet kanoen med for et halvt år siden har smeltet i varmen, så her var det bare 2 limstriper og åpne hull igjen. Men jeg prøvde å skrape med kniv, det gikk ikke, men nå har jeg sandslipt. Og det ser ut til å skaffe heftflate nok til at vi nå kan gjøre jobben ordentlig, noe vi ikke hadde tid til før avreise. Den gamle limet fra forrige lapp ikke bra. Nei, da hadde vi kommet så langt at vi var klart til å begynne å lime, men limet har en herdetid på 24 timer, så if you can duck it, fuck it. Vi teiper resten. Hva skjer? Forsterker vi kanoen. Vi har vel sprengt lasteevnen til denne kanoen, så det går på bekostning av disse kryssene som popper ut i de verste stryk. Da bruker jeg surreteknikk fra speideren. Det funker fett. Ser bra ut. Det hjelper på det. Første dagen så var det ingenting som satt der det skulle. Da er jeg på fjelltur i Finnmarken. Aner ikke om noen gang har besteget dette fjellet før. Toppen her i bakgrunnen dit jeg vil. Litt vanskelig lys her. Men det ser ganske loddrett ut. Ellers rimelig upåklagelig utsikt. Her det bratt. Bestemt meg for å være litt voksen nå. Ellers ville han ikke spasert videre over den eggen, men veldig kjipt om noe skulle rase ut. Det er ikke alt jeg har kontroll over. Så her har du eggen. Kanskje ikke helt inntrykk av hvor smal den er. Den er liksom stabla. Og det er et større på alle kanter her. Så kanskje like greit å ta til vett og snu her. Det vil i hvert fall antagelig Ole Sigurd sette pris på.
Har du fått fisk, Ole Sigurd? Ja! Den første jeg beholder. Oi! Og det er ganske bra. Den er da 1/4 av den jeg kastet ut, fordi han var for liten. Jeg har fått min første fisk. Han spreller jo ikke. Er det fisk, eller er det leketøy? Det er fisk. Han er død. Det var så godt. Nå skal jeg til fly, for jeg er så flink ut. Vær så god. Vær så god. Ja, sant. Det er mat. Det er jo sånn størrelsesforholdet på den jeg slapp ut av meg. Da. Er det Frøydi som skal skaffe middag til mennesker? Og den her er jo kjempestor. Hva da? Du har knekt kodene, Frøydis. Den er svær, jo. Den var skikkelig pen. Er det her? Den er jo diger. Ja, det der er jo nesten verdt å ta fiskevekta, i hvert fall en halv kilo. Nice! Shit, han kommer nærmere jo! Stikk av da, for faen! Hallo? Kommer han nærmere? Ole Sigurd, jeg er redd. Litt håp,